Ja, velkommen til Lindalandet igjen. I dag skal vi starte hogstsesongen. Vi er litt på etterskudd selvfølgelig, for det er vi hvert år. Men det er først og fremst fordi det har vært såpass kaldt, og vi styres av kuldegradene her. Så i dag så skal vi bare ta litt småtrær som står i jordkanten. Jeg skulle egentlig bruke Forden, men den synes det har vært litt kaldt. Så den har lyst til å vente litt til før den starter. Så da blir det Volvoen som farter meg dit hvor jeg skal. Jeg tror jeg begynner jeg. Mens jeg gjør klart å gå ut i traktoren, så kan jo dere se litt mer på han som driver og brøyter der ute. Så får vi se om han blir ferdig snart. Ja, vi gjør det sånn, så ses vi i traktoren. Sånn ute. Og så må vi bare inn og hente et par andre hansker, fordi det er det vi trenger nå. Og da blir det de her. Og de gåenhanskene. For det, de har beskyttelse inni motsagen. Nå pleier ikke jeg å ha kjede der hvor hendene er, men ting kan jo skje. Så derfor så gjør vi det sånn. Da parkerte jo perfekt sist. Det var jo lett å komme ut da. Jeg er ikke helt sikker på hvor, men vi kjører nå og ser om vi finner der vi hadde tenkt vi skulle holde i hvert fall. Ja, vi kjører ut her og Linda kjører inn. Så må vi lage oss en ny vei her da. Vi kommer ned dit. Så kjører vi over her. Jeg har glemt å starte kameraet, men det får gå det. Jeg har bare vekk litt snø så jeg ser hvor jeg sager. Det pleier jo å ville det. Men det finnes av det her. Oi.
Vi får pumpe litt til. Sånn. Tenker jeg han kommer. Kommer til slutt. Jaha, litt å drikke her. Jeg vet ikke hvorfor han var treg i dag, men han kom nok til slutt. Jeg vet ikke hva de har fått med deg egentlig, fordi jeg tror kanskje kameraet hadde skrudd seg av. I hvert fall så røkt. Jeg kan finne ut. Men det som er da, er at vi har i hvert fall lagt ned dette krattet som var her. Og så jeg saga til Linda fryktelig kranglet i dag. Så han ville ikke gå. Eller han var jo ikke dette. Den store hoggedagen. Dette var bare en liten start. Og så ser jeg jo at de som jeg skulle ta ned her, de kan jeg ta ned. Men da må jeg flytte Volvoen. For disse kommer til å gå dit. Ja, det er det de har lyst til. Og da får de lov til det. Men jeg får se om jeg får starte denne en gang til, fordi jeg liker ikke at Saga skal bestemme når jeg skal stoppe. Det vil jeg bestemme selv. Jo, jeg tok på disse raske bilene, fordi lyset er litt ubehagelig nå. Jeg bruker dem jo bare ellers når jeg hogger, fordi det får ellers så mye sagflis i øynene, og jeg ser så dårlig fra før. Oi, se, oi, sånn ikke. Jeg håper det gikk bra med det her, og at jeg ikke fikk vondt. Men det var bare en liten kvist, så det er ingenting å gråte for. Det går fort over. Jeg sitter og lurer på om vi skal ta den bjørka der. Jeg skal vise deg her. Den bjørka der, og den klynga. Den tror jeg vi tar ned nå, når vi først er her. Tror jeg. Og den der tror jeg også ryker. Men den har lyst til å gå litt alle veier, så det må jeg se litt på. Men bjørka, den kommer til å legge dit. Og der, ja, der står det en traktor. Så da må vi begynne med å flytte den. Og så hører jeg masse dyr inni der. Jeg tror ikke dere hører dem. Jeg er litt usikker på om det er rådyr eller elg.
Men den bor jo her nede, så en av dem er det. Men vi får se. Den er ikke så stor. Men det er mye veien på det. Jeg hadde egentlig ikke tenkt vi skulle hogge så mye bjørk i år. Men nå blir det. Og Linda mente at det kanskje var en god idé å ta mest av annet i år. Og det er jo Linda Silland, dette her. Og jeg bare hjelper til. Men jeg tar noen bjørker, jeg. Så hvis dere ikke sier noe til Linda, så er jeg takknemlig for det. Vi kommer i gang, men jeg må først flytte Volvoen. Så kjører vi og setter den der oppe, tror jeg. Hvis andre har noen mening om det, så må du bare legge det igjen i kommentarfeltet. Her fikk jeg vil sette det. Det skal gå bra, det. Begynte å blåse nå, da. Liker ikke det. Det er ikke noe annet å gjøre det. Det er ikke noe farlig her. Nei, akkurat ikke vil det. Ikke. Ikke gjøre det. Det var unntaket som bekrefter regelen. Så satt jeg den på samme side som det var. Men det var ikke for det. Tenker jeg.
Begynte å blåse nå. Det liker ikke jeg. Det ble såpass kaldt i denne vinden, så jeg tok på meg jakke igjen. Og den der tror jeg også gikk høy. Men den har lyst til å gå litt alle veier, så det må jeg se litt på. Det krever litt tankevirksomhet, men bare litt, fordi det er ingen fare her oppe. Det er bare irriterende når trær faller et annet sted enn jeg vil. Og det skjer aldri. Og det er fordi jeg er forsiktig og tenker gjennom ting. Alt for mye følger inn da. Og det har hun helt rett i, men da får jeg jo en ekstra pause da. Og vi tar den med. Skulle gjerne hatt Dolmar-Sara da, men det får gå. Jeg får flytte det litt grann. Så det er ikke for vondt. Og det bommer jo på et tre på seg enn en brusk, som det fikk i stad. Tenker det går fint det. På en måte. Ikke ganglet egentlig. Den har lyst til å gå 3 veier den her. Den har lyst til å gå over bekken der. Og den har lyst til å gå dit. Og den har også lyst til å gå dit.
de raske bilene, så nå kommer alt til å gå mye saktere. Men det får vi bare leve med. Det var en i kommentarfeltet en gang for noen videoer siden som sa at vi var de mest tafatte folkene han hadde sett. Og det plager ikke meg. Jeg er tafatt, og det lever jeg godt med i min alder. Spiller ingen rolle for meg det. Men Linda derimot, hun er alt annet enn tafatt. Så det var sånn en dårlig gjort kommentar som ikke gir noen mening utifra at man har sett kanskje en video eller to hvor det er, jeg vet ikke hvilke videoer han hadde sett det. Men hvis du kaller Linda tafatt, ja da trenger du hjelp. Altså hjelp fordi da ser du dårlig. Nå tror jeg strømmen går på kameraet, så da tenker jeg vi sier takk for i dag. Takk for at du ble med. Og som Linda sier, hei. Vi blir alltid glad for en tommel opp. Og vi håper vi ses i neste video. Så da skal jeg pakke sammen, ta med meg traktoren opp og parkere den. Og så er det tid for en kaffe. Så da sier jeg som Linda, glad for en tommel opp. Og jeg håper vi ses i neste video. Og da er Linda med. Og da er det hun som kjører i sin egen sag. Det er noe helt sikkert, for jeg skal kjøre dolman. For den starter å gå hele tiden, i motsetning til. Men det er ikke mitt problem.